Barbie, er hele dette stedet vårt! Ken, du er så heldig som får lov til å være praktikant her. Hva slags sted er dette? Det er her jeg jobber. Jeg har aldri sett noe som dette før. De lokale snakker om myten om edelstendelfinene. Kom dere vekk derfra! Dette er sjefen min. Kan dere ikke se at han er syk? Veterinæren kommer i morgen. Dere må gå. Der er du! Går det bra? Hæ? Hva er det du driver med? Han må få være fri. Han er en edelstendelfin. Jeg heter Barbie. Jeg heter Ayla. Er du her på ferie? Har du noen søstre? Ingen søstre. Bare meg. Så heldig. Jeg er så lei av å arve ting. Edelstendelfiner? Rubin, nei! Du er en havfrue. Jeg skal holde på hemmeligheten din. Jeg kommer til å tjene en formue på den delfinen. Vi er nødt til å finne Barbie. Jeg har en plan, men alle sammen må hjelpe til. Regn med meg. Hva var det? Her kommer friheten. Ikke la dem slippe unna. Følg etter dem. Kom igjen. Med Barbie, Skipper, Stacy, Chelsea og Ken. Bli med på dette helt utrolige undervannseventyret. Dette klarer du. Barbie Delfinmagi.